fremmed frykt for alle deg fra Normalia. Får meg til å føle meg så en paria. Jeg blir urolig av alt for solide folk. Da stoler jeg mer på deg som sitter djupt I det. Tro på Judas. Jeg tror at det går an å svike noen en for Guda. Og tenk på Simon Peters, altså jeg kjenner ikke den mann. Han sa det flere ganger og helt til han hørte han. Og Kristus holdt seg visst nok mest med syndere og horer. Han brukte ikke tida på å klippe over snorer. Og Gandhi gikk omkring med sine himmelsydde bleier. Men like fullt så leder han mor India til seier. Jeg vet ikke hva det gjør å kjøre rundt med diplomatskilt. Jeg tenker jo at liv og lære litt kan bli litt atskilt. Holocaust ble vedtatt på høytidelige møter. Da stoler jeg mer på deg som går omkring på bare føtter. Jeg har fremmed frykt for alle deg fra Normalia. Får meg til å føle meg så en paria. Jeg blir urolig av alt for solide folk. Da stoler jeg mer på deg som sitter djupt. Det skremmer meg når alt for mange omfavner det trygge. Nei, gi meg heller folk I dialog med sine skygger. Pinochet og Stalin hadde ingen diagnose. Da stoler jeg mer på han som jakter dagens siste dose. Og pappa han var flyktning, svømte få en båt I Sverige. Jeg ser han får meg kara seg I land på Glatterberget. Og mamma så var unge skilte mor på 50-tallet. Jeg føler ikke fellesskap med noen normale. Nei, gi meg brøysen, gi meg frile, gi meg alle skjeve. De sa hvor diplomet ditt, jeg svarte de jeg hevde. Og stilte meg på siden av de andre nede I skiten. Og jeg har ikke tenkt å gi meg selv om sjelen min blir sliten. Jeg har fremmed frykt for